Jeg gønn på. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Ja, da kan vi etter hvert ønske velkommen til testløp her i Fosenhallen. Start er angitt til å være 11:15. Flott høstdag.
Ja. Det fra streamen. Vi må skru ned lyd fra hallen, fordi de spiller musikk litt grann og heter det kunstløp. Dessverre så blir det ingen lyd fra hallen på grunn av musikk. Ja, da beklager vi at vi avbrøt kunstløpoppvisningen, det var ikke meningen. Men vi nå straks klare for et testløp, 500 meter, som vi starter med. Fosenhallen i dag, istemperatur minus 5 grader, lufttemperatur sånn 7-8, en plass rundt der. Vi nå i ferd med å sette på fotoceller, for at vi skal ha tidtakersystemet, og det fungerer. Men vi kan begynne med parsammensetningen. I par nummer 1 har vi Johanne Novak Orderud. Vi har Maiken Gunnarsen i ytre bane. Par nummer 2, det Amalie Haugerud Teig i indre bane, og Paulina Klevstuen i ytre. Par nummer 3, Emeline Berensen i indre, Mathilde Pedersen i ytre. Par nummer 4, indre bane, Håkon Biermann, og ytre bane, Bernhard Benjaminsen. Og de resterende parene, hva har vi der, Vegard? Jo, i bane 5 har vi Tinius Alme i indre bane, Eirik Andersen i ytre. I sjette par har vi Linus August Risnes mot Mika Klevstuen i ytrebane. Par nummer 7 har vi Fredrik Pedersen i indre mot Paul Fredrik Michelet i ytre. Og i åttende par går Mathias Myhrer alene. Da har vi fått vite at vi klare til start. Tidtakersystemet fungerer som det skal. Og starter i løpet en eminent starter fra Båstad, Glenn Øyvind Teig.
og starter kan overta når han klar med første par. Ja, og da så det ut til at det ble en tjuvstart i første par. Da vi godt i gang med første par. Ytre bane Maiken Gundersen, indre Johanne Novak Ordru. Det veldig jevnt fram til første passering. Og da fikk vi en helt lik passering på 14.27 på begge løpere. Og da ser det ut som det Johanne som har skaffet seg en liten ledelse ut på vekslingssiden. I det vi i ferd med å gå inn i siste sving. Og det ser ut som det Johanne som beholder ledelsen ut på oppløpssiden og går straks i mål. Og Johanne fikk sluttiden 54.74, mens Maiken Gundersen fikk 57.27. Da vi i gang, og i indre bane det Amalie Haugerud Teig, Paulina Klevstuen. Begge løpere med pers rundt 48, 48, 65 og 51. Ja, og der passerte Amalie Haugerud Teig på 12.62, mens Paulina Klevstuen hadde 13.47. Det ser ut som det godt driv ut på vekslingssiden. I det de banker inn mot siste sving. Amalia ser ut til å ha fått en god ledelse inn mot siste langside. Og går i mål der på 48.29, som ny personlig rekord. Og Paulina Klevstuen på 50.97. Neste par Emeline Berensen i indre bane mot Mathilde Pedersen i ytre.
Personrekorder på Emeline er 50-64 og Mathilde 46 blank. Da ble det en tjuvstart også i dette paret. Emeline Berentsen, indre bane fra Aktiv Skøyteklubb, og Mathilde Pedersen i ytre fra Oslo Skøyteklubb. Da har vi en vellykket start. Løperne er godt i gang, og det er godt driv over skøytetakene fram mot første passering, som også her blir veldig jamn. Ja, der var Mathilde Pedersen foran med en 13.05 åpning. Emeline Berentsen hadde 13.09. Og på vekslingssiden så ser det ut som Mathilde spiser seg noe inn på Emeline inn mot siste indre. Løperne er godt i gang med siste sving og nærmer seg oppløpssiden. Og Mathilde tar dette paret ganske klart og er i mål der på tiden 48-58, mens Emeline Berentsen klokker inn på 50-81. I neste par er det Håkon Biermann fra Oslo Skøyteklubb mot Bernard Benjaminsen fra Båstad. Håkon har en personrekord på 53-87, mens Bernard har 49-87. Og da kom løperne vellykket av gårde fra start. Og det ser ut som det er Bernard som får en liten ledelse på Håkon inn mot første passering. Ja, Bernard Benjaminsen passerer på 12.97, mens Håkon Biermann har 13.71. Og da er det Bernard som veksler foran Håkon fra ytre sving i det han kaster seg inn mot siste indre. Og vi gjentar personrekord på Bernard som er 49.87. Og han klokker i mål der på ny personlig beste notering på 49.38. Mens Håkon Biermann får også personrekord med 53-65. Neste par ut er Tinius Alme fra Aktiv og Erik Andersen også fra samme klubb. 44-76 og 44-80 som personlig rekord.
Da ble det en feilstart. Og løperne gjør seg klare på nytt. Da vi vellykket av gårde, og det ser ut som det Eirik Kula Andersen som kommer først opp mot passering, tett fulgt av Tinius Ramboli. Ja, vi fikk dagens raskeste åpning på Eirik Andersen med 12.03. Tinius Alme hadde 12.27. Da jakter Eirik Andersen ryggen på Tinius inn mot siste indre. Og det ser ut til å bli et svært jamt oppgjør dette. Løperne ut på siste langside, og det kan se ut for oss som at Eirik lite hårsbredd foran, eller vil det være Tinius? Og det ble Tinius som tok duellen på 44.62, og Eirik Andersen på 44.80. I neste par det Linus August Risnes fra Aktiv mot Mika Klevstuen fra Oslo Skøyteklubb. Og en vellykket start, og det kraftig skyvende ut fra starten. Begge disse løperne veldig startraske, men det ser ut som om det Mika som tar første. Ja, og vi fikk flotte 10.99 på Mika Klevstuen, mens Linus August Risnes passerer på 11.47. Og det jaktes på rygg på vekslingssiden. Det ser ut som det Mika som går i føringen i siste indre. Og det jaktes på tider. Det var en flott ny bestenotering på første 100. Skal vi se hva det blir? Det Mika som tar det på 40.62. 40.62, ny personrekord på Mika Klevstuen. Linus August Risnes, 41.22. Da gjør vi oss klar til neste par. Indre bane, Fredrik Pedersen, Oslo Skøyteklubb mot Paul Fredrik Michelet i ytre bane. Vær så god. Og løperne kommet godt av gårde, og det kraftige skyv, og det ser ut som det Fredrik Pedersen som tar den første 100 meteren. Ja, Fredrik Pedersen først der på 11.16. Tål Fredrik Michelet har 11.79. Og det godt driv på vekslingssiden. Det Fredrik Pedersen som ligger noe foran Paul Fredrik i det han kaster seg inn i ytre sving. Paul Fredrik jobber det han kan i indre, og Fredrik ute på siste langside. Kraftige skyv på vei inn. Fredrik tar dette løpet på sluttiden 41.13. Paul Fredrik Michelet får sluttid 43.65. Da gjør vi oss klar til siste løper på denne 500 meteren som må gå alene i løpet. Det Mathias Myhrer fra Bolstad, personrekord 47.19. Mathias kommer seg godt av gårde,
kjører hårt ned i underlaget for å få best mulig tid opp til passering. Ja, Mathias, han passerer 100 meter her på 12.32. 12.32, meget god passering på Mathias i det han kjemper seg ut mot ytre sving. Ser ut som det godt driv gjennom. Treffer nydelig inn mot siste indre. Eller ytre, som vi sier. Og kommer etter hvert helt inn. Og klokker inn på sluttiden 47.04. som ny personrekord på Mathias Myhrer med 1500-deler. Da takker vi løperne for en strålende gjennomføring 500 meter. Mikael Klevstuen tok seier på distansen med 40.62, etterfulgt av Fredrik Pedersen på 41.13 og Linus August Risnes på 41.22. Take a grip and change your rules. Don't leave.
We'll be right back.
can you take before you drown? And how many times can you say nothing is wrong? And how many ways can you tell? Sometimes you have to realize.
Ja, da vi straks klare for å dra i gang med 1000 meter. De som skal gå 1000 meter i første par, Maiken Gunnarsen fra Bålstad, Johanne Novak Orderud i ytre bane, også fra Bålstad, Paulina Klevstuen fra OSK i andre par, indre bane, mot Emeline Berendsen fra Aktiv. Og i tre par har vi Bernhard Benjaminsen fra Bålstad mot Mathilde Pedersen fra Oslo Skytteklubb. I fjerde og siste par på 1000 meter har vi Håkon Biermann fra Oslo Skytteklubb. Forholdene er stort sett uendret i hallen. Det er fortsatt minus 5 grader i isen. Petter Andersen er blid og fornøyd som alltid. Og vi har ca. 8 grader, så her stiger temperaturen. Trykket aner vi ingenting om, men det sier vi bra. Ellers skal vi jo gjennomføre en 3000 meter når 1000 meteren over. De som skal ut og gå der, det Amalie Haugerud Teig fra Bålstad. Hun har en pers fra sommerisen på 5.30-34. Mathias Myhrer, han får sin jomfruelige start på distansen her oppe og har ingen tid å vise til. Det samme går for Eirik Andersen og Paul Fredrik Michelet i andre par. I tredje par har vi Mika Klevstuen. Han debuterer også på 3000. Han skal gå mot Tinius Alme, som har 4.48,86. I siste par har vi i indre bane Linus August Risnes. Han har personrekord på 4.24,01 og skal gå mot Fredrik Pedersen, som har pers på 4.32. Vi ser at løperne godt i gang med å varme opp. Vi var ferdig med 500 meteren, som var den kjappe distansen, og så skal vi over på litt lenger. Mange av løperne, eller det vil si alle løperne, har vært en uke i Bjugn og kost seg på skøyter, både på langbane og kortbane, og nå klare for å ta ut den siste distansen på langbane. Personlige bestnoteringer i første par. Maiken Gunnarsen 1.52,33. Johanne Novak Orderud 1.52,78. Så det borger for et jamt og fint løp.
Da har vi en godkjent start. Det altså Maiken Gunnarsen som går i indre bane mot Johan Novak Orderud I yttre. Vi får løperne opp til første passering. Ja, da får vi kun tid på Johanna Novak Orderud her, som har 26 blank. Og på Maiken ble det 26-42. Da skal det ringes for løperne når de nå kommer opp. Og det Johanne som veksler eller krysser først. Ja, Johanne passerer på 1.10.34. Det 44.39 på runden. Maiken Gunnarsen passerer på 1.11.94. Da de på vei inn I siste sving. Og det ser ut som det Johanne som tar dette løpet ganske bra. Og I det hun på vei ut av siste sving og spurter mot mål, får vi en endelig slutt til på Johanne på 1.55.47. 1.55.47 og Maiken går I mål på 2.02.09. Neste par ut, Paulina Klevstuen fra OSK og Emeline Berensen fra Båstad. Paulina med en bestnotering på 1.43.45 og Emeline med 1.43.68. Så her også kan vi forvente oss et nok så jamt løp. Og løperne kommer seg trygt av gårde. Det Paulina Klevstuen som kommer kjapt på Emeline fra indre bane. Det ser ut som de kommer nok så likt ut på første langside. Det en knepen ledelse på Paulina. Ja, Paulina åpner her på 23.38, mens Emeline Bjørnsen har 23.75. Og ut på første vekslingsside så det Emeline som jakter ryggen på Paulina. Og går en god vekslingsside og nærmer seg godt bakfra på vei inn mot indre bane. Og det ser ut som at løperne også nå vil være nok så jamne opp til neste passering. Ja, veldig jevnt her. Emeline Bjørnsen var nå først på 1.01.92 med 38.17 på runden, mens Paulina Klevstuen har 1.01.93 og 38.55 på runden. Løperne inne I siste runde, og det Paulina som skal inn og avslutte I siste indre. Mens Paulina Emeline får ytre, og det ser fortsatt ut som at dette blir et veldig jamt og godt løp av begge løpere. Nå får vi se hvem som trekker det lengste strået, og det var veldig likt. Sluttiden på Paulina som trakk det lengste strået 1.42.82, mens Emeline Bensen på 1.42.97.
Da kan vi gratulere begge løpere med ny personlig rekord. Neste start par nummer 3, som Bernard Benjaminsen I indre bane, 1.42,34 fra Båstad. Mathilde Pedersen fra OSK har tidligere gått på 1.32,50. Der har løperne kommet seg trygt av gårde, og det gås et godt tempo inn mot første sving. Mathilde I ytre bane mot Bernard I indre. Og ut mot første passering så det veldig jevnt. Ja, da fikk vi kun passering på Bernard Benjaminsen, som dagens raskeste. 22.65. Da venter vi etter hvert på å få tid også på Mathilde, som nå jakter ryggen på Bernard på vei inn I indre bane. Det ser ut som det blir en jevn duell hele veien I dette løpet. 23.03 hadde for øvrig Mathilde på sin første runde, og I det de kommer opp for å passere med en runde igjen, det Mathilde som leder samløpet. Ja, hun passerer nå under minuttet og får 59.85. Benjaminsen passerer på 1 blank 17 og har 37.52 på runden. Og I det løperne når siste vekslingsside det Mathilde som skal ut I ytre bane og Bernard I indre. Og det ser fortsatt ut til at dette blir et jevnt og godt løp. Det en voldsom fight inn mot slutten, og det ser ut som det var Mathilde som trakk det lengste strået på tiden 1.39,68. Bernard Benjaminsen endte på 1.39,93, som en solid forbedring av pers med 3 sekunder. Og da det siste løper som skal gjøre seg klar på 1000 meter. Det Håkon Biermann. Han går alene fra indre bane. Og Håkon har en personlig bestnotering på 1.51,79. Der Håkon I gang. Og en god fart og god inngang på første sving. Han kommer seg godt ut på første langside og nærmer seg straks passering. Ja, da har vi Håkon på passering 200 meter på 24.25. Og Håkon fortsetter kjøre han og får beskjed av eminente Einar Ragdestein om å sitte lavt og skyve. Da skal det etter hvert ringes for Håkon Biermann, som har en runde igjen, og siste passering går på
Ja, der får vi 1.06.97 på Håkon, og det er 42.72 på runden. Og Håkon trår på det han god for, og veksler over i indre bane. Og da det bare siste halve langside igjen for Håkan, som spurter inn mot mål, og oppnår sluttiden 1.52.19, 1.52.19, som noe over egen personlig rekord, men et veldig bra gjennomført løp. Da det 3000 meter for de eldste løperne, og da det den tiden det tar å flytte start. Starter og også setter ut timerklosser, så vi straks i gang med også den distansen. Her det flere av løperne som ikke har forsøkt seg på distansen enda. Dette gjelder Mathias Myhrer, Eirik Andersen, Per Fredrik Michelet og Mika Klevstuen. Første par så det Amalie Haugerud Teig fra Båstad sammen med Mathias Myhrer, også fra Båstad. Og der har vi en personrekord med 5.30,34. Da vi ikke helt klare for å sette i gang starten ennå. Vi må vente litt før vi får et prøveskudd for å se at ting i orden. Men vi melder ifra når dere kan gjøre det. Da fungerte prøveskuddet som det skulle. Da vi klare for å gå i gang med første par. Amalie Haugerud Teig, Mathias Myhrer, 7,5 runde. Lykke til! Da løperne gått av gårde. Amalie i indre bane mot Mathias i ytre. Det jevnt mellom løperne opp til første passering. Ja, og de passerer her første 200 da med Amalie som først på 23.50, og Mathias Myhre har 23.58. Og i det løperne på vei mot en ny passering, det fortsatt veldig jevnt i dette parløpet. Ser ut som det Amalie som har en liten ledelse. Ja, hun passerer på 1.02.60, så har en rundetid på 39.10.
10. Mathias Myhra passerer på 1.02,78 og 39,20 da på runden. Da det Amalie som jakter ryggen på Mathias inn mot neste sving. Løperne fortsatt veldig jevne. Det ser ut som det fortsatt Amalie som har en ørliten ledelse på Mathias. Ja, Amalie Høyre Utegg passerer like før Mathias. Hun har 1.45,28, en rundetid på 42,68. Og Mathias Myhra passerer da på 1.45,34, 42,56 på runden. Og i det de nå i ferd med å bytte fra indre til ytre, så ser det ut som nå Mathias har fått et ørlite overtak på Amalie. Og kommer i fint driv på langside med begge armer på ryggen og passerer der. Passerer på 2.27,83, rundetid på 42,49. Amalie Høygrudteig passerer på 2.29,46, en rundetid på 44,18. Og da det Amalies tur til å ha indre bane. Og det nå løperne kommer opp, så det fortsatt Mathias Myhrer som har en ledelse på Amalie. Og Mathias han passerer der. Ja, der har vi vel. Jo, der fikk vi tider på løperne. Mathias Myhrer først nå på 3.11,04. Amalie Høyre-Teig passerte på 3.14,14. Og i det løperne passerer denne gangen, så det to runder igjen. Det fortsatt Mathias som har kommando i løpet. Ja, han passerer her på 3.55,42, en rundetid på 44,38. Amalie Høygrudteig passerer på 3.59,60, en rundetid på 45,46, men ligger greit an til å sette ny personrekord. Og i det Mathias kommer ut av sin ytre bane, så skal han opp for passering og siste runde. Ja, Mathias passerer her på 4.39,35, en rundetid på 43.93. Amalie Høygrudteig har nå 4.44,67 og 45.07 på runden. Og da ser det ut som Mathias fortsatt har krefter igjen til en spurt og kaster seg inn i sin siste indre sving på vei mot oppløpet. Og Amalie Haugerud-Teig går en flott ytre sving. En liten ustødighet på Mathias der, men han kommer i mål på 5.22,26, rundetid 42,09. Og Amalie Haugerud-Teig i mål på 5.28,75, som ny personlig bestnotering. Da kan vi gratulere Mathias Myhre med vel gjennomført første 3000 meter og med selvfølgelig ny personlig rekord. Der Erik Andersen i ytre rettelse i indre bane mot Paul Fredrik Michelet. Begge to skal gå dette for første gang. Ingen personlige rekorder.
Og da løperne vel av gårde, og de kommer opp til første passering, og har da 7 runder igjen. Det ser ut som det et jamt løp, men litt foran Eirik Andersen. Ja, Eirik Andersen var raskest her, og har 21.66. Pål Fredrik Michelet like bak, 21.69. Da det Paul Fredrik som jakter ryggen på Eirik på første vekslingsside. Og i det de går inn i svingen, så det veldig så jamt. Og det kan se ut som at Paul Fredrik har et lite forsprang nå på Eirik. Ja, Pål Fredrik Michelet var først nå, 57.32, en rundetid på 35.63. Erik Andersen passerer på 57.99, en rundetid på 36.33. Og da Eirik sin tur til å jakte ryggen nedover vekslingssiden på vei mot sin indre sving. Det ser fortsatt ut til at dette et jamt og godt løp for begge løpere. Det de nå nærmer seg veksling, så avstanden klart mindre. Ja, det var Pål Fredrik først med 1.35.06, rundetid på 37.74. Erik Andersen passerer på 1.36.10, rundetid på 38.11. Og da det veldig jamt mellom løperne på vekslingssiden i det Paul Fredrik stuper inn i indre sving. Har fått noen meter nå på Eirik Andersen som kaster armene på ryggen og skyver godt ut. Ja, fremdeles et lite overtak her til Paul Fredrik som passerer på 2.14.35. Erik Andersen passerte nå på tiden 2.15.61. Og da jages det voldsomt på vekslingssiden. Det Erik Andersen som skal kaste seg inn i indre sving i det det gjenstår 3 runder når løperne kommer til ny passering. Det nå tettere mellom løperne. Det fortsatt Paul Fredrik som har et lite overtak i løpet. Ja, Paul Fredrik passerer her på 2.54.52, 40.17 på runden. Erik Andersen har 2.55.86, rundetid på 40.25. Der unngikk vi et UL der borte. Det Paul Fredrik går hardt inn i indre sving. Eirik Andersen har ikke tenkt å gi seg. Dette går så det griner. Fortsatt et lite overtak til Paul Fredrik. Ja, Paul Fredrik var først der på 3.35.78. Ligger an til en sluttid på rundt 4.53. Erik Andersen passerer på 3.36.98. 41.12 på runden. Og i det løperne kommer opp mot langsiden, så skal det ringes for løperne. Det en runde igjen. En runde igjen. Og det fortsatt veldig jamt mellom løperne. Ja, på Fredrik Michelet passerer på 4.15.68, en rundetid på 39.9. Erik Andersen har 4.16.60, en rundetid på 39.6. Dette blir jamt. Der sniker Eirik Andersen seg foran ut på vekslingssiden i det de nærmer seg siste sving. Og det spurtes fra begge løpere på vei mot mål. Og det ser ut som det Paul Fredrik som tar stikket denne gangen, tett fulgt av Eirik Andersen. Paul Fredrik Michelet på 4.54.39, ny personrekord, første gang han går distansen. Eirik Andersen inn på 4.55.87.
Sterk siste runde av begge løpere. Da det tredje par, det Mika Klevstuen, uten personlig rekord fra OSK, mot Tinius Alme, som tidligere har gått på 4.48.86. Og Tinius, han representerer aktiv skøyteklubb. Da løperne kommet trygt av gårde. Mika Klevstuen, indre bane mot Tinius Alme. Begge disse gutta går ofte mot hverandre og kjenner hverandre svært godt. Det ser ut som det Mika som starter hardest og går inn til første passering på... Ja, Mika får dagens raskeste passering på 20,91. Tinius Alme passerer på 21,80. Og i det løperne går inn i svingen borte langside, så ser vi at dette løpet nå fortsatt helt vidåpent og veldig jant. Nå det Tinius som har overtatt en liten ledelse. Ja, Tinius var først der på 56,75 og 34,95 da på den runden. På Mika har vi ikke tid på øyeblikket. Det Mika som nå jakter ryggen til Tinius på vei inn i indre bane. Og i det de på vei opp mot ny passering, så det veldig så jant. Det ser ut som det Mika som litt foran. Ja, Mika var raskest der på 1.32,96. Tinius Alme passerer på 1.33,01. En rundetid på 36,26. Og begge løperne fortsetter å gå et veldig jamt og godt løp, og det nå Tinius som har indre bane og ser ut til å overta kommandoen i løpet foreløpig. Og det gjenstår fire runder, så det Tinius som nå har ledelsen. Tinius var først der på 2.09.34, en rundetid på 36.33. Mika Klevstuen 2.09.85, en rundetid på 36.89. Og det fortsatt jamt mellom løperne i det de kommer opp, og det tre runder igjen. Så det... Mika, som så vidt litt foran Tinius. Ja, Mika passerer der på 2.46,74. Tinius Alme 2.46,82. Og begge løperne ligger an til den sluttid på rundt 4.37. Og når de nå kommer opp, det to runder igjen, og det nå like jamt som det har vært hele veien.
Og nå det Tinius som har overtatt føringen litt på Mika. Og de kommer til basering på... Ja, Tinius Alme passerer på 3.24.02, en rundetid på 37.2. Mika Klevstuen 3.24.49, en rundetid på 37.75. Og begge løperne ligger fremdeles annet enn sluttid på rundt 4.37. Og når løperne nå kommer opp, så skal det ringes. Og det Tinius som nå kommer fra yttre bane og har tatt en liten ledelse på Mika. Og det ringes for løperne, og passering den ligger på. Ja, Tinius passerer på 4.01.67, en rundetid på 37.65. Mika Klevstuen 4.02.31, en rundetid på 37.82. Og på siste vekslingsside så fikk Tinius en god rygg på Mika og kaster seg inn i indre bane. Og har opparbeidet seg en ledelse på noen meter i det begge løperne spurtenes på vei inn mot avslutningen. Det blir Tinius Alme som tar dette foran Mika med en sluttid på 4.39.29 på Tinius Alme. Mika Klevstuen. Første gang 3000 på en sterk tid 4.40,78. Da det siste paret på 3000 for dagen i dette testløpet. Det Linus August Risnes i indre bane fra Aktiv Skøyteklubb. Tidligere tid 4.24.01 mot Fredrik Pedersen fra Oslo Skøyteklubb i ytre bane som har 4.32 blank satt. Her i Fosenhallen i Bjong LM i fjor. Da begge løpere i gang med sin 3000 meter. Og det Fredrik i ytre bane mot Linus i indre. Disse løperne har gått mange år med hverandre. Begge kaster armene kjapt på ryggen. Kommer opp til passering veldig likt, og de åpner på. Ja, Fredrik Pedersen var raskest der på 21.45. Linus August Risnes 21.51. Og på første vekslingsside så det Fredrik som jakter ryggen på Linus på vei inn i sin indre bane. Og ut på oppløpsside så ser det ut som det et lite overtak i dette løpet foreløpig for Fredrik. Og Fredrik passerer der. Fredrik passerer på 55.23, en rundetid på 33.78. Linus passerer 55.73, en rundetid på 34.22. Da har løperne vekslet, slik at nå Linus i indre og Fredrik i ytre, og det ser fortsatt ut til at dette et jamt løp mellom de to løperne. Og det lite som skiller de av når de passerer på. Ja, der var det Linus som var først med 1.30,10. Fredrik Pedersen har 1.30,3, og de ligger an til en fin sluttid på rundt 4.28. Da løperne på vei nok en gang opp mot ny tid. I det gjenstår fire runder for løperne. Ja, vi har Fredrik som passerer først der på 2.05.93, rundetid 35.03. Linus August Risnes passerer på 2.05.84, en rundetid på 35.74.
Og det løperne kommer opp for veksling med tre runder som gjenstår, så det Fredrik som har en liten ledelse I samløpet. Ja, Fredrik passerer på 2.41.51. Linus August Risnes på 2.41.88. Og løperne ligger an til en sluttid på rundt 4.30. Det Fredrik som nå jakter ryggen på Linus fra vekslingssiden inn I sin indre sving. Når løperne kommer opp det to runder igjen, to runder igjen. Det nå Fredrik som har fått en noe større ledelse enn I stad og kommer til å passere først av de to. Ja, Pedersen passerer her på 3.17.10, 35.59 på runden. Linus August Risnes 3.19.13. 37.25 på runden. Og da gikk Fredrik rundetiden sin ned med et halvt sekund på den runden I det de kommer opp og har, det skal ringes for siste runde. Og I det det ringes for Fredrik Pedersen, så har han en ny rundetid på 35.78. Ja, der kommer Linus inn. Passerer 3.59.88. Rundetid 40.75. Og I det Fredrik kommer ut av siste indre og på vei mot mål, så skal det spurtes. Og Fredrik kommer inn på en sluttid på 4.30,2, som ny personrekord med 1,8 sekunder på 3000 meter. Linus I ferd med å gå I mål, også han, og ender på en sluttid på 4.44,15. Løpere. Da takker vi for godt gjennomført løp av samtlige løpere, og Berensen og Pedersen takker for seg I bua.